Det var en gang for ikke så veldig lenge siden en gris, en and, en katt og en liten rød høne som bodde sammen i et koselig lite hus. Hver dag og hele dagen lang ville grisen bare velte seg i den gjørmete sølepytten sin. Anna ville bare svømme i andedammen, og katten ville bare sitte i solen og vaske seg med den lyserøde tungen sin. Den lille røde høna måtte gjøre alt arbeidet i huset. En dag hun trippet og vippet omkring ute på tunet og lett etter en feit meitemark til middag, kom hun over et hvetekorn. Da fikk hun en idé. «Hvem vil plante dette hvetekornet?» ropte hun. «Ikke jeg», gryntet grisen fra sølepytten sin. «Ikke jeg», kvekket Anna fra andedammen. «Ikke jeg», malte katten og kvalte en diger gjesp. «Da gjør jeg det», sa den lille røde høna. Og så gjorde hun det. Hvetekornet begynte å spire og vokste til det var høyt, gyllent og modent. «Hvem vil skjære hveten?» ropte den lille røde høna. «Ikke jeg», gryntet grisen fra sølepytten sin. «Ikke jeg», kvekket Anna fra andedammen. «Ikke jeg», malte katten og vasket seg med tungen. «Da gjør jeg det», sa den lille røde høna, og så gjorde hun det. Snart var hveten ferdig til å males til mel. «Hvem vil bære hveten til mølla?» ropte den lille røde høna. «Ikke jeg», gryntet grisen fra sølepytten sin. «Ikke jeg», kvekket Anna fra andedammen. «Ikke jeg», malte katten og snudde dovent på hodet. «Nei vel, da gjør jeg det», sa den lille røde høna, og så gjorde hun det. Da hveten kom tilbake fra mølla, var det en liten sekk med fint hvetemel. «Hvem vil bake brød av melet?» ropte den lille røde høna. «Ikke jeg», gryntet grisen fra sølepytten sin. «Ikke jeg», kvekket Anna fra andedammen. «Ikke jeg», malte katten og strøk seg over bartene. «Da gjør jeg det», sa den lille røde høna. Og så gjorde hun det. Snart kunne den lille røde høna ta det herligste, sprøeste hvetebrød ut av ovnen, og så ropte hun, «Hvem vil spise hvetebrødet jeg har laget?» «Det vil jeg», gryntet grisen og veltet seg opp fra sølepytten. «Det vil jeg», kvekket Anna og padlet ut av andedammen. «Det vil jeg», malte katten og tok en siste slikk på potene sine. «Å nei, det vil dere ikke», sa den lille røde høna. «Jeg fant hvetekornet, jeg plantet det, jeg høstet det modne kornet, jeg bar det til mølla, jeg bakte brød, og nå vil jeg jammen spise det også». Og en, to, tre, så gjorde hun det. Men da høna hadde spist seg god og mett, var det enda mye brød igjen, og da hørte hun plutselig noen triste lyder. «Mjau! Kvæ!» Det var katten, Anna og grisen som satt utenfor og klagde sin nød. Nå var de så sultne, og alle skjønte at de burde ha hjulpet høna med å lage brød. Høna var stappmett og sa til seg selv, «Brød har jeg, men triste venner vil jeg ikke ha». Så høna tok brødet under vingen og sa, «Jeg vil dele brødet med dere likevel, men neste gang jeg har funnet et korn, da må alle hjelpe til». «Ja, vi lover!» Så spiste de brødet, og alle ble gode og mette. Og neste gang det dukket opp et korn på gården, ja, da var alle med og hjalp hverandre.